Amen. Halleluja. Jeg skal ikke rokkes. Det er dagens ord denne dagen. Amen. Og det er et sterkt ord, ikke sant? Jeg skal ikke rokkes, det kan du også si. Med rett ut fra Guds ord. For Guds ord sier det. David er det vel som skriver denne salmen 16. Og der står det i vers 6, nei, unnskyld, vers 8. Jeg setter alltid Herren for meg, eller jeg setter alltid Herren for mine øyne, så jeg kan se ham. Ikke sant? Han er ved min høyre hånd. Jeg skal ikke rokkes. Du skjønner, David var en veldig kriger. Og hvordan ble han det? Jo, ved denne enfoldige, enkle tilliten til Gud. Jeg skal ikke rokkes. Han kjempet mot løve og bjørn, står det i 1. Samuels bok. Og han vant. Slik kan også vi vinne i de kampene vi står overfor. For vi slåss ikke med fysiske våpen, sånn som han gjorde den gangen, mot fysiske, mot fiender du kunne ta med hendene dine. Men vi slåss mot åndelige fiender. Amen. Og dessuten slåss vi mot kjøttet. Du kan si oss selv da. Skjønner du? Vårt gamle jeg som liksom vil prøve å komme opp og prøve å krangle litt. Og kjøttet strider mot ånden, står det. Altså ditt gamle jeg strider mot ditt nye jeg, som er den som er født etter Guds bilde. Amen. Hvis du er en kristen. Amen. Så, altså, denne, jeg kan bare nevne at jeg fikk et annet bibelsted her. Jeg skal lese det fort. Og det er salme 73, vers 2. Jeg tar det fra en annen bibel her. Salme 73. Vi kan lese fra vers 1. En salme av Asaf. Sannelig, Gud er god mot Israel, mot det rene av hjertet. Men jeg, mine føtter, var nær ved å snuble. Mine skritt var like ved å gli ut. Hallo? For jeg ble misunnelig på de hovmodige, da jeg så at de ugudelige hadde fred, at det gikk dem godt. Skjønner du? Sånn kan det være noen ganger, at, og sånn er det ofte, at den som holder seg til Herren, han har jo Herren som hjelper, men så har han jo djevelen til motstander, så det blir jo litt kampfullt da. Men hvis du holder deg til djevelen, hallo, hvis du liksom lever i den gamle naturen, så ser alt ofte ut, for mange, vet du, så virker det som om det går så glatt og enkelt. Og snakker du med sånne folk, de trenger ikke Gud. Nei, jeg klarer meg veldig bra. Jeg har det godt som jeg har det. Skjønner du? Du kan tilby dem et bedre liv, for det vil jo bli et bedre liv. De vil få fred i sitt hjerte. Og økonomisk så kan de oppleve Guds under og mirakler, og helsemessig, og så videre. Men, du vet, de har det godt nok, sier mange, i vårt vestlige samfunn. Skjønner du? De har ikke opplevd nød, da. Mange her i dette samfunnet har ikke opplevd den virkelige nøden som det er i de fattige landene i Afrika, og så videre. Der er jo folk mer desperat og åpne. Er du med? Nå begynner det å bli velstand der etter hvert, da. Men så kommer det da, liksom, i de siste tider, så skal jo alt rystes. Alt som kan rystes. Skjønner du? Og da, om ikke før, så vil folk for alvor begynne å rope på hjelp, Jesus, kom og hjelp meg. Fordi at de, i liksom de trengslene som vi skal gå gjennom, så blir spørsmålet, hvem er med Jesus? Hvem får hjelp av han? Skjønner du? Og de andre går i alle fall etter hvert dårlig med. Og hør her. Altså først var det som om jeg hadde liksom en sånn natt da med diverse åpenbaringer, som ofte pleier å være. Gud taler i det stille, vet du, til meg i hvert fall. Og han taler til meg på dagtid også. Ja, bare hvis jeg bare legger hendene på noen, eller begynner å be for noen, så begynner Gud med sine åpenbaringer, ikke sant? Og sånn burde det være med oss alle, og det er litt ulike grad, ettersom hva man er utrustet med av nådegaver, eller hva som behager Gud, altså. For det er han som bestemmer. Takk at du bestemmer hvem du vil bruke. Det var det jeg fikk her i natt, vet du. Det er han som bestemmer det, ikke du og jeg. Men noen kan tro at de opphøyer seg selv til å være liksom sånne ledere, da.
Men det er Gud som bestemmer hvem som skal brukes til ditt, og hvem som skal brukes til datt, og kanskje han ikke egentlig vil at noen skal stikke seg spesielt fram heller. Men det jeg opplevde i natt da, som sagt, det var at jeg fikk noen sånne vemmelige, litt åpenbaringsdrømmer, eller hva det var, sånne inntrykk. Jeg likte ikke noe særlig godt. Først så hadde jeg et syn av en brun hund som lignet på sånn, ja, fårehund, liksom sånn en litt langragget hund. Den var ikke noe spesielt stygg, men den var brun. Det har jo liksom, kan være litt dårlig tegn kanskje. Men det var i hvert fall en hund. Og hunder, de kan være symboler da, på urene ånder. Urenhet. De følger gjerne med hunder, ikke sant? Og du ser i de forskjellige kulturer at hunder, det ser man ned på. Det er dårlig greier. Det er ikke som en sau. Jesus er Guds lam. Guds lam som bærer verdens synd. Det er et rent dyr, ifølge Bibelen, Gamle Testamentet. Og det er jo bildet fram til vår tid. Jo, det var det ene jeg fikk. Og så hadde jeg en sånn merkelig opplevelse hvor noen liksom tok tak i armen min og dro den rundt, og så la den rundt brystet på en person. Liksom, hva er dette for noe, tenkte jeg. Merkelig greie. Og så, hva er det? Er det en mann eller en kvinne? Eller hva jeg tenkte for noe? Så kjente jeg liksom på brystet her. Jeg prøver å få det. Der. Ikke sant? Jo. Men var det mann eller var det kvinne? Jeg ble ikke klok på det. Og hvorfor ja, da skulle jeg føle liksom her? Skjønner du? Det var noe sånn vemmelig med det når jeg våkna opp, altså. Skjønner du? Jeg tror ikke det var noen kvinne egentlig. Det virket ikke som noen kvinnebryst. Ja, for det er ikke noe som en ordentlig kvinnebryst. Men som en nærmere omtanke så liksom har jeg kommet til at tja, det var noe sånn urent med det. Det var, kanskje det var en person som utgav seg for å være kvinne, en mann som utgav seg for å være kvinne, skjønner du? Eller at det var en kryssning, en slags mellomting da, og det er jo trist hvis folk, eller sånn er det bare at noen er sånn tvekjønnende på en eller annen måte. Ikke vet jeg. Jeg hadde en slektning for mange år siden, som vel er død lenge siden nå, som var sånn, virket det som om det var fysisk, jeg er ikke helt sikker på, men det var en sånn tvekjønnet med framferden i hvert fall. Så sånne folk finnes det, ikke sant? Og spørsmålet er liksom, hvilken holdning har vi til dem da? Og verden vil jo at vi skal si at, å, det spiller ingen rolle hvordan du er, enten er folk født sånn, så er det jo greit da. Men i mange tilfeller så er jo det å velge liksom en bestemt livsstil som er imot Bibelen, det er jo synd. For å si det veldig enkelt. Hvis du velger å drive overgrep på barn, det er jo overgrep, kalles overgrep. Og hvis man velger å leve en homofil livsstil, lever ut sine lyster på den måten, så er det også imot skriften, mot Bibelen. Og det er synd, for å si det sånn. Enkelt, ikke sant? Så det var som om liksom jeg skulle på en måte tvinges eller lures til på en måte godta dette livsstilen da. Eller hva det lå i det. Skjønner du? Og sånn er det. Vi blir utsatt for et press i vår tid. Kristne. Liksom, hvis du er litt oppi det og er litt kjent og sånn, så kanskje du er en leder, så vil liksom massemediene prøve å fange deg i dine ord. Skjønner du? Og liksom, ja så du, er du, ja, er du, liker du, er du mot de homofile kanskje? Nei, jeg er aldri sikkert mot de homofile. Jeg har hatt mange venner, jeg har liksom ikke mange, men jeg har enkelte venner opp gjennom årene som har kommet fra en sånn bakgrunn. Og min beste venn nesten, eller en av de beste vennene jeg hadde for noen år siden, var en som heter Gustav Wik. Dette har jeg fortalt om før. Han var homoseksuell og pedofil, altså barnemisbruker, antageligvis fra ungdomsårene. Helt frem til han var fylt 69 år, hadde gått inn og ut av fengsel, og så videre. Så fikk han møte Jesus i en alder av 69 år, på et bønnemøte på Ormøya i Oslo. Hallo. Straks øyeblikkelig ble han løst, både fra homofili og fra pedofili, barnemisbruk. Hallo, Gud kan gjøre hva som helst stort og sterkt. Så jeg stiller meg ikke opp i køen av dem som sier at, åh, stakkars deg liksom. Nei, jeg ble fridd selv fra mine synder, som ikke akkurat var det jeg har nevnt nå, men jeg hadde andre synder
Ikke sant? Ja, det med pornografi, det løste Jesus meg fra når jeg ble frelst. Skjønner du? Og ja, det med ditt og med datt. Og ja, Jesus har løst meg fra forskjellige ting opp gjennom årene, som ikke har vært bra. Skjønner du? Sånn har han løst, og masse alkoholikere og narkomane har blitt løst. Og lever et normalt liv med som nyttige samfunnsborger, i stedet for å ødelegge både seg selv og andre. Amen. Så, men, ikke sant? Verden er sånn at de skal liksom godta alt mulig. Og så til slutt så skal de dø da. Og da skal de liksom, det er det siste, og må vi godta det liksom at vi skal dø? Nei, jeg synes det er forferdelig når jeg ser at folk er totalt uten håp og uten Gud i verden. Skjønner du? Så jeg vil fortelle dem, hallo, det finnes en annen løsning. Jeg så en på nettet på YouTube som hadde lagt ut en video, og han pratet, han var en sånn amerikansk radioshowman, og så hadde han plutselig oppdaget at han hadde kreft. Og det var jo liksom ganske shaky det her, om han helt tatt kunne overleve dette, i hvert fall på noenlunde kort sikt. Og jeg kunne ikke annet enn bare legge inn et lite vitnesbyrd som en kommentar, og jeg ble jo kjørt i senk. Ikke sant? Alle hans venner, for han var jo en skikkelig uttalt ateist, denne karen her. Alle ateistvennene hans raste mot meg, vet du. Ja vel, ok, vi får gjøre det da. Jeg stilte meg opp og fortalte litt kort mitt vitnesbyrd. Skjønner du? Det finnes håp. Det finnes en mulighet. Det vil jeg fortsatt stå for. Det finnes mulighet for å bli fri fra lesbiskhet, homofili, pedofili, og fra seksuelle avvik av alle slag, inklusive ren hor. Ikke sant? Og drive hor, ja, hva vil jeg si? Utroskap. Utro mot din ektefelle, eller den du burde vært gift med, i hvert fall, eller som du regner deg for å være gift med. Hallo? Drive og rote litt med den ene og litt med den andre. Det er utroskap, mine damer og herrer. Jeg har dessverre litt kjennskap til synden jeg også, opp gjennom årene. Og jeg har sett at Jesus setter fanger i frihet. Og jeg unner deg det, du som sitter fast i et eller annet samme der. Jeg husker en var borte for mange år siden, en ung gutt som var kleptoman. Ja, det er en synd å stjerne. Hallo? Og denne karen var kleptoman, han klarte ikke å slutte å stjerne. Da er det dæmoner antagelig sine bilder. Skjønner du? Det virker i hvert fall sånn på meg. Og han var bunnet. Jeg vet ikke hvordan det gikk med han til slutt. Men Jesus kan løse alle sånne ting. Alle sånne bånd. Men djevelen kommer opp, og så sier han, nå presser vi deg litt nå. Bøy deg, og så skal du også liksom innse at dette er bare helt normalt. Det er bare sånn litt annerledes enn det flertallet har det. Men alle skal få lov til å gjøre akkurat sånn som de vil, eller sånn som de skulle være født, trolig da. Og så videre. Amen. Så synd er liksom ikke synd lenger da. Og vi kristne skal ikke kunne fortelle folk at du er på vei til helvete dessverre, men Jesus døde for deg, så du skal slippe å komme til helvete. Hallo, det er så høyt elsket Gud verden at han ga sin sønn den enbårne, for at hver en som tror på ham ikke skal gå fortapt. Du skal ikke gå fortapt, det var derfor Jesus døde for deg. Gud viste sin kjærlighet, ikke sant, så at du ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Det evige livet får du allerede her nede. Du går over fra døden til livet, fra Satans makt til Gud. Det er det det dreier seg om. Jeg bare forteller ganske enkelt evangeliet. Jeg forteller sannheten til folk. Jeg har vært en liten tur i dødsriket, mine damer og herrer, i et tilfelle hvor Gud brukte meg til å vekke et menneske opp. Så jeg trodde vedkommende holdt på å dø bare. Ja, men det viser at vedkommende hadde dødd. Skjønner du? Jeg var bare i tunge, jeg da. For jeg var så nyfrelst at jeg visste ikke hvordan man skulle be. Så jeg sa til Gud at jeg ber bare i tunge, i sånn tale som man taler ut fra sin ånd. Og det visste at det hjalp. Hallo, for vedkommende ble vekket opp fra de døde. Hallo. Så Gud kan gjøre hva som helst stort og sterkt. Det går ikke på meg, eller på deg, men det er Jesus som gjør det. Amen. Så, så kommer liksom dette spørsmålet opp da. Alle disse her folka. Nå må vi lese litt av det her fra Salme 16, vers 8. Det er sånn cirka der et sted. Salme 16. Altså, nei, unnskyld, midt oppi alt dette som rokkes, skjønner du, Salme 16, vers 8, jeg setter alt til Herren for meg, for han er ved min høyre hånd, jeg skal ikke rokkes,
Eller jeg skal ikke lukkes meget, står det i noen oversettelse. Så du kan regne med at når du er en kristen, så kommer stormen imot deg, altså. Djevelen har lyst til å ta knekken på deg. Skjønner du? Han er desperat og prøver å stoppe oss kristne. For han ser at vi er hans fiende. Og det er liksom veldig skummelt. Vi er veldig skumle, altså, for djevelen. Skjønner du? Og for mørkets rike. Så derfor har vi bruk for dette løftet. Salme 16, vers 8. Vi leser det litt sånn i sammenheng. Ja. Jeg vil prise Herren som har gitt meg råd, også om nettene, minne mine nyre meg. Jeg setter alt det Herren for meg, for han er ved min høyre hånd, jeg skal ikke rokkes. Derfor gleder mitt hjerte seg, og min ære, det vil si min sjel, fryder seg, også mitt kjøtt skal bo i trygghet. Og så kommer denne fantastiske profetien. For du vil ikke overgi min sjel til dødsriket, du skal ikke la din hellige se til intetgjørelse. Det er en profeti om at Jesus ikke skulle se til intetgjørelse, han skulle dø. Skjønner du? Men du skal ikke overgi min sjel til dødsriket. Det vil si, han var der en stund, 3 dager eller noe sånt. Skjønner du? Men han stod opp igjen, som det er profetert her. Og hvorfor kunne han stå opp igjen? Jo, fordi han hadde alltid sine øyne festet på Herren. Han så opp, han hadde Herren ved sin høyre hånd. Og selv i døden, selv når han ble overgitt altså, så hadde han ikke en synd bak seg, skjønner du? Ingenting som hindret han. Ingenting som djevelen kunne anklage han for. Så til slutt, så måtte djevelen bare slippe han. Og sånn er det med oss også. Fordi på grunn av Jesu blod, så har ikke djevelen noe å anklage oss for. Og da kan vi feste vårt blikk på Jesus bestandig, og bevare frimodigheten, og håpet og troen. Og så vil ikke djevelen få overtaket på oss. Og om vi skulle stå opp for Jesus i samfunnet, og få litt motbør, så er Herren med oss. Hallo, han fikk jo motbør, men han seiret gjennom kampene. Og sånn var det med de første apostlene også. Sånn har det vært opp gjennom historien. At stadigvæk har det vært kristne som har stått frem for Jesus, og som har fått motstand og problemer på grunn av dette. Men stå opp, ikke sant? Jeg setter alt i Herren for meg, for han er ved min høyre hånd. Jeg skal ikke rokkes. Og så skal vi ta litt av Salme 73, litt mer enn det jeg allerede har sagt. Sannelig, Gud er god mot Israel, mot det rene av hjertet. Men jeg, mine føtter var nær ved å snuble, mine skritt var like ved å gli ut. Og så kommer det, for jeg ble misunnelig på de hovmodige, da jeg så at de ugudelige har fred. Helt i sin død er de uten lidelse. Velfødd er deres kropp. Menneskes møye har de ikke. Og de rammes ikke som andre mennesker. Derfor tjener hovmot, eller stolthet da, som deres halskjede. Vold dekker dem som et klesplagg. Deres øyne svulmer av fedme. De har mer enn hjertet kunne forestille seg. De håner og taler ondskapsfullt om undertrykkelse. De taler hovmodig. De løfter sin munn mot himlene, og deres tunge farer over jorden. Derfor vender hans folk tilbake hit, og vannet i det fulle beger tømmes av dem. Og de sier, hvordan skulle Gud vite dette? Er det vel kunnskap hos den høyeste? Se, dette er de ugudelige som alltid er i trygghet. De bare øker sin velstand. Sannelig, forgjeves har jeg renset mitt hjerte og vasket mine hender i uskyld. For dagen lang er jeg rammet, og jeg straffes hver morgen. Hvis jeg hadde sagt, slik vil jeg tale, se, da vil jeg ha sveket dine barns slekt. Da jeg grunnet på hvordan dette var å forstå, så det bare smertefullt for mine øyne. Helt til jeg gikk inn i Guds helligdom og forsto hva som venter dem. Til sist gikk salmedikteren her, som er Asaf, inn i Guds helligdom, inn i Guds nærhet. Og da skjønte han hvordan det skal gå med de hovmodige, hvordan det skal gå med de ugudelige. For hvordan går det? Sannelig på glatte steder setter du dem. Du støter dem ned til undergang, og hvor de går til grunne som i et øyeblikk. De fortæres fullstendig av redsler, som en drøm etter at den er våknet. Herre, slik skal du forakte deres skyggebilde når du står opp. Slik ble mitt hjerte fullt av bitterhet, og det stakk meg i mitt indre. Da var jeg forstokket og forstod ingenting. Jeg var som et dyr overfor deg. Likevel blir jeg alltid hos deg. Du har grepet min høyre hånd. Du leder meg ved ditt råd, og deretter tar du meg imot i herligheten. Ja, da må vi avslutte. Hallo! Du skjønner, det er en reell kamp vi står overfor. Men så har vi også en reell seier. For Jesus fra Nazaret, løven av Juda, har seiret. Og vi seiret over ham i kraft av lammets blod,
og det ord de vitnet, og de hadde ikke sitt liv kjært like til døden. Du har altså hørt, jeg skal ikke rokkes ved Harald Herheim.